ikke som britene gjør som del av jobben. Eskorten blir trukket tilbake. Jeg kan fortsatt snu. For hvis Sovjet får sine forsterkninger, så vil de drive tyskerne tilbake. Og da tar denne krigen slutt. Vi holder den opprinnelige kursen, det er det siste tyskerne forventer. Det er en nødmelding fra 4 skip. Vi går ned på vei i livbåten. Rykdom i skorten har spredt seg. En kaptein. Han som skal lede oss, han har ført oss ut i en jævla selvmordstopp. Skiftet. Hei! De sender oss altså rett inn i helvete! Hvis du vil redde liv, ikke bare ditt eget, så får vi lasta frem. Vi får en sjans. Du trenger ikke å gjøre det her for meg. Gjør det for hverandre.